Mediespesialisering er et fag hvor du sjøl bestemmer innholdet. Det er kanskje det eneste faget du møter i en skolesetting hvor du sjøl kan bestemme akkurat hva du skal gjøre. Det er en fordyping i det du er aller, aller mest interessert i. Det er en lærer i faget, men lærer er kanskje mer tilrettelegger og en inspirator, slik at du skal få hjelp hvis du sjøl går litt i stå. Du kan jobbe i gruppe, eller du kan jobbe individuelt. Det er også opp til deg. Så kan du fordype deg i tekst, journalistikk, grafisk, video, lyd. Alt hva hjertet måtte begjære. Kanskje du er interessert i animasjon, tegneserie, skissing osv. Så totalt sett så har vi hatt en masse flotte prosjekter i det her faget. Og føler at elevene tenker at det er kanskje noe av det mest motiverende de gjør på skolen. Faget har en praktisk eksamen, og den er lokalgitt. Faget passer kanskje spesielt godt hvis du har et eller annet du er spesielt interessert i, og du har litt push, slik at du vet hva du vil i gang med sjøl, og har ideer til hva du har lyst til å jobbe med.